turt å gjøre noen feil nå. For det generalprøve, så kan man gjøre litt feil. Så lever man bare av det. Men direktesending, så må det være skjerpings. Men kvarter, så skal vi ut på scenen og hilse. Rent nervøs på åpningen, for det skal være helt synkrone. Og det synes jeg skummelt. Da sitter 10 minutter til vi starter, så ser vi på. Når jeg er stedet og synger og sånn, så pleier jeg å være alene om det. Jeg pleier å synge stedet alene sånn, mens i MGP Junior så var vi en gjeng. Det var sånn litt som et band på en måte, bare at vi stod ikke på scenen samtidig. Greit. If you can. Enjoy them. MGP Junior 2014 i gang! Rett før vi skulle på scenen, så sto alle finalistene samlet bak. Siden jeg var liten, så har jeg tenkt en dag, så skal jeg stå på den scenen. Nå vi endelig i gang med. Kan du slutte å snakke i munnen på meg? Når du ropte opp første superfinalist, så skjedde alt så brått. Det var bare sånn, what? Roper det på superfinalistene nå? Første superfinalist Mathilde Marie! Det som skjedde opp for meg på en måte, var det meg liksom. Men det var kanskje etterpå, når jeg sto da bak scenen og gjorde meg klart å synge andre gang, at det var liksom, oi, jeg er faktisk superfinalist. Når programlederne sa at vinneren av MGP Junior 2014 er... Vinneren av MGP Junior 2014 er... Lang pause. Lang pause! På en måte så ville de bare skulle rope litt med en gang. Og på en annen måte så ville de bare, nei, ikke si det. Kan dere ikke bare holde det for dere selv, liksom? Litt sånn at jeg bare hoppet opp uten å egentlig tenke på hva jeg gjorde. Bare liksom, her er det meg! Jeg husker bare at jeg så meg selv på skjermen, at jeg ropte og skrek egentlig. Og så husker jeg at jeg fikk pokalen. Og så husker jeg at jeg ga min familie en klem. Ingen skjønte liksom ingenting. Jeg forstod liksom ikke at jeg faktisk har vunnet MGP Junior 2014. Det jeg har sett på år etter år etter år etter år, og liksom tenkt at det har jeg lyst til å være med på. Det var så mye å ta inn på en gang. Vi gratulerer, Mathilde!